Da kan vi ønske velkommen til en litteraturepisode av Pod Britannia, en podcast fra britiskpolitikk.no. Jeg heter Trine Andersen, og I dag har jeg med meg min medredaktør Erik Mustad, og vi skal snakke om forfatteren P.G. Woodhouse. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present. And our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Ja, vi kan vel trygt slå fast at P.G. Woodhouse en av de morsomste forfattere I britisk litteratur, Erik. Han skriver med et farsaktig skråblikk på den britiske overklassen først og fremst, og her hjemme han jo først og fremst kjent for bøkene om Bertie Wooster og tjeneren hans Jeeves, som vi ble kjent med her hjemme på 1990-tallet, også I da TV-serien med Hugh Laurie og Stephen Fry I hovedrollene. Men I tillegg til å være en stor humorist, så var han vel også en språkets mester? Ja, begge de tingene du innleder med her karakteristisk for P.G. Woodhouse, som var født rett utenfor London på slutten av 1800-tallet I den senviktorianske perioden, mens hans skriblerier foregår stort sett I de første 10 årene inn på 1900-tallet. Og han en språkets mester. Han har en eksepsjonell form for observasjonshumor I sine romaner, og spesielt disse som du nevnte, Jeeves and Wooster, denne trilogien og tv-serien som kom, alle disse bøkene om Bernie Wooster og tjeneren Jeeves. Ja, dette jo et ledd I en serie som vi har om forfattere som da har speilet og formet sin tid. Og det du som har plukket ut mange av disse forfatterne, Erik, og du plukket ganske raskt ut Woodhouse. Hvorfor det? Fordi at vi var litt opptatt av dette tidsåndsperspektivet da vi valgte ut forfattere, og nå jo jeg egentlig litteraturviter, selv om jeg driver med mye annet også, så har jeg undervist og skrevet mye om britisk og amerikansk litteratur opp igjennom. Og P.G. Woodhouse står på mange måter ut fra disse tidlige 10 årene på 1900-tallet, fordi at han gjør så narr av overklassen, han gjør så narr av klassetilknytning, av den måten de lever livet sitt på, den måten de ser virkeligheten sin på. Og alt dette skråblikket så viktig for denne tidsånden I disse 2 første 10 årene. Vi må huske at da vi gjennom Første verdenskrig fra 1914 til 1918, vi beveger oss inn på 1920-tallet, som var en gedigen opptur, spesielt I USA, hvor Woodhouse tilbrakte veldig mye av sitt forfatterliv. Men spesielt disse voldsomme, skal vi si, treffende observasjonene som man har av overklassen, da spesielt I disse bøkene om Jeeves og Wooster. Ja, og Bertie Wooster, han må vi nesten snakke litt mer om. Han, vi ler begge to når vi bare nevner navnet her, men han var jo en, ja, hva skal vi egentlig beskrive? Altså, var han en sånn... Ja, var han en gentleman? Altså, han levde jo tydeligvis av arbeidet penger. Ja, da. Han gjorde ikke så mye. Han spilte litt piano, han dro til forskjellige gods, han ble forlovet sånn litt av og til, fram og tilbake, og så måtte Jeeves ordne opp til slutt i alle hans videre verdigheter og hans venners videre verdigheter. Ja, og det jo det som litt karakteristisk, for Wooster jo egentlig helt ute å kjøre på alle områder. Han lever, som du sa, på oppsparte midler, som veldig mange av disse gentlemanene gjorde på tidlig 1900-tall. Og så det jo sånn at Jeeves mer gentleman enn alle disse gentlemanene og damene på en gang. Så han jo på mange måter den som alltid redder disse overklasse fjollete menneskene ut fra alle situasjoner, og det jo en del av humoren at det en tjener som egentlig den egentlige overklassen, mens disse som tilhører overklassen, ja, de må passes på nærmest som barn. Så Jeeves passer jo på Wooster gjennom hele dette forfatterskapet med de to karakterene, og det ikke bare at de brødre eller far og sønn eller kamerater eller gentleman og tjener, men han på mange måter absolutt alt for Bernie Wooster, og han blir helt avhengig av Jeeves selvfølgelig. Og dette skråblikket og dette språket, denne farsen,
alt dette vi ser også i tv-serien, men det vi kan da nok så livlig fantasere om når vi leser disse tekstene, det er jo vanvittig morsomt, rett og slett. Og jeg synes du, Trine, må fortelle en historie fra du var ung, fordi at du fortalte meg for noen år siden at du var veldig opptatt av P.G. Woodhouse som barn, og du har jo nærmest fått det inn med morsmelka. Ja, jeg hadde en mor som var virkelig stor fan av P.G. Woodhouse. Jeg tror hun hadde alle bøkene som var oversatt til norsk. Det må ha vært en 40-50 bøker, tror jeg. Og da jeg var en 8-10 år, så satt vi på kjøkkenet hjemme i Lørenskog, i boligblokka der jeg vokste opp. Og mamma fikk meg til å lese høyt fra Woodhouse mens hun lagde mat. Og jeg har tenkt på sånn i ettertid. Hun sto der og knakk sammen av latter, og hun lo kanskje like mye av meg som det største gravalvor leste Woodhouse uten helt å forstå hva det var jeg leste, mens hun syntes at dette var noe av det morsomste hun rett og slett kunne lese og høre. Men mamma var også veldig opptatt av oversettelsene, og jeg mener å huske at det var en oversetter som het Aksel Seberg som var den hun mente hadde gjort dette aller best, og det må jo ha vært veldig vanskelig også å oversette disse replikkene til Woodhouse til norsk. Ja, for det er jo først og fremst dialogene som kanskje står ut sånn rent språklig i disse bøkene til P.G. Woodhouse. Og så var det jo sånn at P.G. Woodhouse også oppfant nye ord i det engelske språket for å karakterisere både noe av det som Wooster og Jeeves opplever. Vi har jo lest en masse kallenavn som Wooster har på sine gamle tanter, eller på sine fettere, eller på sine kusiner. Og dette er jo ord og uttrykk som har en kulturell tilknytning til det edvardianske, som det var jo kong Edvard som tok over etter dronning Victoria i 1901. Og i disse tiårene som Jeeves og Wooster herjer rundt på engelske gods, formelig, så er det spesielt disse dialogene som da i enhver sammenheng er så kulturelt forankret i denne tida, og i denne klassestanden, og i denne miljøet, og i denne kulturen, at det er nesten umulig å ikke miste mange nyanser i de forskjellige oversettelsene. Tilbake litt grann til Stephen Fry, som spiller Jeeves i denne tv-serien. Han var jo faktisk så blodfan av Woodhouse veldig tidlig at han faktisk som 14-åring skrev brev til Woodhouse og fikk svar. Så jeg hørte akkurat en podcast med han, og hvor han fortalte om det, og han karakteriserte Woodhouse som en mann som brings out the sun in us. Og Woodhouse sier jo selv også at grunnen til at han skrev, og det han gjerne ville formidle, var jo rett og slett bare at han skulle bringe litt lys inn i folks liv. Og det har han jo virkelig gjort. Ja, det har han virkelig gjort. Og det er jo da først og fremst disse veldig konkrete dialogene, altså, de er så verbalt sterke, og i tv-serien så ser vi jo dette. Vi kan lese det når vi leser dialogene i bøkene, men når vi ser på tv-serien hvor Hugh Laurie spiller Bernard Wooster, og Stephen Fry, som du nevnte, spiller tjeneren Jeeves, det er fantastiske de dialogene de har mellom seg, og den dynamikken de to skuespillerne har. Og her må vi komme inn på litt av essensen i noe av det som ligger til Woodhouse sin tidsånd, men også i hans forfatterskap som sådan. Han ser jo for seg alle karakterene sine som de lever på en scene. Og alt handler jo om teater for P.G. Woodhouse, og britisk teater vet du mer enn meg om, Trine, men det er jo, du kan jo formelig forme en scene i din imaginære leseopplevelse av P.G. Woodhouse og se disse karakterene som løper inn og ut av scenen. For han var jo også så opptatt av teater, at han skrev så mye manuskripter for teater, for musicals og alt dette, som vi skal komme tilbake til. Men altså, også disse romanene er jo akkurat som tatt ut fra en sånn farse som er i scene satt hele veien. Så han var mer opptatt av den dramaturgien egentlig, også i dialogene, enn han var opptatt av plottet eller handlingen, og,
og utvikle karakterer. Det var jo andre ting P.G. Woodhouse var da opptatt av. Ja, jeg tror at det noe grunn til at det såpass morsomt å lese han. Altså, du får jo sånne indre bilder, men altså Hugh Laurie som du snakket om her som Bertie Wooster, han jo bare helt perfekt at det går an å se så dum ut for å si ja, det sånn. Ja, ja, ja. Der har du jo, jeg tror han hadde vært veldig fornøyd Woodhouse hadde han sett den TV-filmatiseringen. Altså, den må vi jo egentlig bare anbefale. Den finnes jo fremdeles å få tak i. Ja da, jeg har brukt den mye undervisning, og Bertie Wooster jo en farsekarakter som kunne vært tatt ut av hvilken som helst farse, satt opp på hvilket som helst teater i Storbritannia. Og vi har jo sett mange lignende karakterer som den litt forvirra, bortskjemte drittungen, for å si det på godt norsk, av en overklasse mann som arver sine penger og egentlig ikke gjør noe annet enn å sitte og spille piano og synge, og klarer da å, gjennom alle disse viderverdighetene som du nevnte tidligere, og lave alle disse problemene for seg selv, og så er det da alltid Jeeves som hjelper han ut av dette. Og Hugh Laurie er perfekt som Bertie Wooster, og Stephen Fry er jo helt fantastisk som Jeeves. Ja, disse her kan du bare se om igjen, om igjen, om igjen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har sett dem igjen, men det er ganske mange. De tåler å bli sett på nytt igjen. Altså, men du snakket om dette med teater, og jeg ble litt fascinert, for jeg var ikke klar over hvor egentlig opptatt Woodhouse var av teater, som du riktig nok sier her. Altså i 1917 så hadde han faktisk 5 shows samtidig på Broadway hvor han hadde skrevet teksten. Det var en slags musikalkomedier som dominerte i den tida der. Det var jo helt fantastisk, og han skrev jo også flere filmmanus i Hollywood. Så han var utrolig aktiv. Han var utrolig aktiv, han måtte jobbe hele tiden. Ja, han jobbet hver dag, og han jobbet stort sett fra sånn 1-2 på ettermiddagen og frem til sånn 5-6 på kvelden, og det var 7 dager i uka. Og han brukte et par uker på å finne en plott, og så var han ikke så da opptatt av karakteren som jeg nevnte, men at karakteren var en del av dette bakteppet, denne scenen. Så det var egentlig situasjonene som man var mer opptatt av. Og vi ser jo det også i TV-serien om Wooster og Jeeves, at det er jo en slags situasjonskomedie, alle disse episoderne, som du sier, og helt riktig sier, kan ses om og om igjen. Så ser vi noe nytt hver gang, vi hører noe nytt hver gang. Vi klarer ikke å få med oss alle nyansene i språket heller, i disse veldig kjappe dialogene, hvor Hugh Laurie og Stephen Fry nærmest skyter ordene ut fra hofta mot hverandre. Bare det i seg selv er jo en opplevelse. Hvis du da leser disse dialogene først i bøkene, og så ser TV-serien etterpå, så er det både en språklig presisjon, men også en språklig underholdning, som nesten, synes jeg, i hvert fall i første del av 1900-tallet, mangler sidestykke i britisk humor og underholdning, i tillegg til britisk litteratur. Ja, og veldig god engelskundervisning, hvis du har lyst til å lære litt nytt. Ja, veldig god engelskundervisning, og for meg som har undervist britiske studier i 3 tider her på Universitetet i Agder, så har vi jo brukt P.G. Woodhouse i veldig mange sammenhenger, ikke bare rent litterære sammenhenger eller dramatiske sammenhenger i forhold til teater, men også i forhold til kultur, overklassekultur, og dette skjeve blikket som Woodhouse hele tiden har på overklassen og måten de oppfører seg på. Så det er jo en slags korreks selvfølgelig i hele den tematiske tilnærmingen fra P.G. Woodhouse gjennom hans forfatterskap, spesielle spark til overklassen, som vi ser også i Jeeves & Wooster. Men du, denne mannen da som skrev fra engelsk overklasse, han bodde jo nesten ikke i Storbritannia i det hele tatt i sitt voksne liv. Han dro jo ganske tidlig som ganske ung mann til USA og bosatte seg der, dro tilbake igjen vel på grunn av litt sånn skatteproblemer og sånn, og bosatte seg i Frankrike, og så etter andre verdenskrig så dro han tilbake igjen til USA. Så han satt jo da i USA og skrev hysterisk morsomt om den engelske overklassen. Ja, og det er jo ikke uvanlig at man har forfattere som litt sånn fra eksil observerer den britiske overklassen utenifra. Og det var kanskje måten å gjøre det på. Han er født i Surrey, som er et veldig pent område rett sør-vest for London.
han gikk på Dulwich College i London, så han var godt kjent med den britiske overklassen, og de første 10 årene av 1900-tallet er jo enda veldig klassedominerte i Storbritannia, og kanskje spesielt i England. Og Sør-England har jo denne adelen, altså overklassen og adelskapet som arver jord, de arver penger, de arver formue, og så arver de jo da også disse verdiene, den identiteten som vi ser så godt også i Bertie Wooster, og måten han oppfører seg på. Hele verdisettet og alt dette som kan vi si, omkranser denne klassen, det får han jo frem på en forbilledlig måte, og kanskje han måtte ut av Storbritannia for å kunne observere dette på en såpass god måte som han gjør. Ja, han er jo virkelig et barn av The British Empire. Jeg tror han hadde vel foreldre, som i hvert fall en far som jobbet veldig mye utenlands, og jeg har lest at han flyttet litt rundt til, han hadde veldig mange tanter. Det er vel kanskje derfor han skriver så mye om tanter i bøkene sine om Jeeves og Wooster. Der løper han jo stadig vekk fra ulike tanter i hvert fall. Så, ja, det er selvopplevd. Det vet vi var selvopplevd. Fordi som vi snakket om tidligere med forfatteren Graham Greene, så var jo han også en mann av det britiske imperiet. Og Woodhouse reiste mye, flyttet mye, som du sa. Og alle disse tantene som han måtte rømme fra hele tiden, er jo på mange måter litt sånn biografisk i forhold til at Bertie Wooster hater jo alle disse tantene som hele tiden skal se at han har det bra, som ser at han gjør det han skal gjøre, som oppfører seg som han skal gjøre i forhold til den etiketten som finnes for den britiske overklassen, og så videre og så videre. Så at han hadde en del selvopplevde situasjoner og relasjoner til andre mennesker som vi da ser i bøkene, det er jo ikke helt uvanlig. Nei, han skulle visst nok ha tatt over 20 tanter, så han hadde vel litt å ta der antagelig. Ja, det hadde han nok det. Men du, han skrev altså, det vi først og fremst kjenner han her hjemme er Jeeves og Wooster, men han skrev altså 95 bøker. Han må jo ha skrevet om andre enn de to. Ja da, han skrev jo veldig mye forskjellig, og du var jo inne på teater, han skrev jo noveller, romaner, filmmanuskripter, teaterstykker, andre typer artikler for litterære tidsskrifter. Han var jo kanskje en av de mest allsidige forfatterne som vi har vært inne på, fordi at han har såpass breit nedslagsfelt i alle disse forskjellige sjangrene. Og det er kanskje noe av det som folk ikke vet om han, og tror at han er først og fremst en romanforfatter. Men han er altså opptatt mer av teater enn han er av romanen som sådan, fordi at han er så opptatt av dette språket og nøyaktigheten i dette språket som vi har vært inne på. Og dette kunne han da briljere med på alle disse forskjellige områdene på en og samme tid. Og det er jo det som er kanskje det mest imponerende, det er jo mengden med tekster han har produsert i disse forskjellige sjangrene, på alle disse forskjellige scenene, fra Hollywood til Broadway, til London, til Frankrike. Og alle disse her litterære artiklene han også da skrev for tidsskrifter rundt forbi i både Europa og USA. Og han døde altså i 1975, og han rakk faktisk å bli sør, men det skjedde bare to uker før han døde, så han fikk ikke nytte det særlig lenge. Nei, og det er jo ofte sånn med forfattere fra Storbritannia eller USA eller fra Europa for den saks skyld, at vi kjenner bare en bitteliten flik av det de gjør. Og her har vi da en allsidig forfatter som så vidt rakk å bli adlet noen uker før han døde på 70-tallet. Og det er jo absolutt vel verdt å få med seg hans store forfatterskap og hans voldsomme omfang på de forskjellige scenene. Og dette teatralske er vel det som sitter best igjen i meg. Også vokste opp med Jeeves & Wooster og de bøkene der, og gleder meg stort over TV-serien. Men det er den allsidigheten jeg begynte å lese litt mer enn akkurat disse bøkene, og skjønte at han hadde så enormt mange forskjellige talenter. Det var vel da du får opp øynene for hvor stor forfatter P.G. Woodhouse egentlig var. Så der tror jeg de mor var veldig tidlig ute med å anerkjenne en språkets mester, observasjonsmester, og en som da var opptatt av livet som en teaterscene. For han var livet en teaterscene. Folk kom og gikk med sine rariteter, med sine spesielle evner, og den relasjonen som var mellom menneskene, det var ikke nødvendigvis på det indre, det var på det ytre. Det var veldig mye slapstick-humor også i Jeeves og Wooster, som vi ser, i tillegg til
dette språket som vi har vært inne på nå flere ganger. Så egentlig jo dette en forfatter som vi virkelig har trenger i denne litt sånn triste koronatiden. Selv om det nå går riktig vei, så det en svart dag, så ta fram en bok eller se tv-serien om Jeeves og Wooster. Ja, det vil vi absolutt anbefale, og jeg tror de fleste som har sans for språklig ironi, satire, farse, også fra teaterscenen, vil ha stor glede av både tekstene til P.G. Woodhouse, og ikke minst disse vanvittig morsomme episoderne om Jeeves og Wooster. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!